I denne videoen skal vi se på hvordan vi kan bruke programvaren Fokus til å forandre utseendet vårt. På skjermen nå ser du en del eksempler på hvordan jeg har brukt denne programvaren, for eksempel til å gi meg selv langt blont hår eller mye større muskler som jeg egentlig ikke har. I en tidligere video så har jeg vist hvordan man installerer Fokus, og det forutsetter at du har et Nvidia grafikkort installert på din PC. Så nå starter jeg programvaren, og da er det også viktig å ta fram en nettleser, fordi at denne programvaren den åpner seg etter hvert i en nettleser og kommer opp som en egen fane. Dette tar noe tid da dette er ressurskrevende og kjøres da på egen datamaskin i stedet for en stor superdatamaskin ute på internett et sted. Det første jeg skal vise deg er at du kan skrive inn en ledetekst og så kan du trykke på generer. Og dette her kommer til å ta ganske lang tid, for nå er det altså grafikkortet og rammen og prosessoren på din datamaskin som er utgangspunktet for genereringen av dette bildet. Og vi vil få se flere forslag som kommer opp her nå. Og her ser du et veldig godt eksempel på hvordan bildet da skapes fra kaos, fra ingenting. Og så går man innover og innover, og så genererer man etter hvert et system der man setter prikk for prikk ved siden av hverandre. Og dere ser bildet utvikles nå i sanntid til å bli dette sluttproduktet som vi får opp på skjermen. Dette tror jeg er veldig god læring både for elever og lærere, å se hvordan bildet blir til mens vi jobber. Og hvis jeg nå skulle ha lagret dette bildet, så klikker jeg på det, og så trykker jeg på pil nedover her, og da får jeg lastet ned dette bildet som er generert i Fokus med en ledetekst. Men i denne videoen så tenkte jeg at jeg skal ta utgangspunkt i et bilde jeg allerede har av meg selv, og så skal jeg bearbeide det bildet til en annen virkelighet. Jeg skal altså manipulere bildet av meg selv. Da går jeg ned her det står Input Image, og så går jeg på Input og Output, og så må jeg klikke her for å finne fram til et bilde jeg ønsker å bearbeide. Jeg finner fram til dette bildet av meg selv, klikker på det, og så trykker jeg på åpne. Og det du vil se nå, det er at dette bildet, det er nå åpnet inne i programvaren. Og nå får jeg muligheter til å bearbeide dette. Så hvis jeg for eksempel går her bort til høyre nå og klikker på denne knappen her, som heter Use Brush, så trykker jeg på den, og så kan jeg velge en veldig stor børste, så jeg tar vekk mye på en gang. Og nå skal jeg ta vekk kroppen min med denne blazeren og skjorta, beholde huden og hodet mitt, og så skal jeg nå bruke en ledetekst til å forandre kroppen min, mens hodet blir der som tidligere. Jeg prøver meg nå med systemledeteksten Strong man with big muscles like a bodybuilder, og så trykker jeg på generere. Og forskjellen fra det forrige her nå, det er at det er bare dette merket området på bildet nede som kommer til å være gjort om på dette bildet som kommer opp, og det kommer til å være basert på originalbildet, og som dere kommer til å se, resten av bildet kommer til å være uforandret. Vi kommer til fremdeles å ha denne grønne bakgrunnen som vi har her. Her får vi fram to eksempler av bilder av meg som ser helt annerledes ut enn virkeligheten, og her ser du at man har gjort et valg med den ene armen er bar og den andre har genser på seg. La meg prøve å gjøre om ledeteksten slik at jeg får bar overkropp. Jeg prøver meg shirtless strong man with big muscles like a bodybuilder and shorts. Fordi nå skal jeg vise en funksjonalitet til. Nå kan jeg velge her at bildet skal utvikles mot bunnen. Man ser jo ikke buksene mine i det originale bildet, men nå velger jeg at man skal utvikle bildet i retning nedover. Som du ser, så kan du alltid utvikle bildet i forskjellige retninger. La oss se hva han kommer opp med nå. Og etter litt tidsgenerering så fikk jeg opp disse to relativt biff-versjonene av meg selv, og du ser også at du ser begynnelsen på shortsen nederst på bildet, på begge de to genererte bildene som kom ut her. La oss prøve et annet eksempel på samme bilde. Jeg trykker her nå på å angre det foregående, og så i stedet nå så skal jeg gå inn og så skal jeg
bearbeide området rundt der jeg skulle hatt hår. Og nå definerer jeg på en måte at i dette området her, så skal jeg nå skrive inn ledeteksten. Og for oss som ikke har så mye hår, så jo ofte fokuset på hår, så nå skal jeg prøve å skrive inn en ny ledetekst. Jeg prøver meg nå inn med man with long blonde hair, og så trykker jeg på generer. Og her kommer det opp to versjoner der Magnus har blont, langt hår, litt høyt hårfeste kanskje. Her kan jeg jo leke meg fram da med å fylle ut mer av ansiktet til å være hår, og jeg trykker nå bare på generer en gang til. Litt spooky, også litt gøy å se nye versjoner av seg selv. Og grunnen til at vi gjør det og viser dette jo å vise hvor enkelt det å bearbeide bilder i denne settinga. Og da vil vi også komme med en advarsel. Denne type verktøy kan jo brukes til å lage upassende bilder. Og da vil jeg anbefale dere i en undervisningssetting å gå inn på Advanced, og så gå inn på settings, og så gå og skrive inn her det står en negativ prompt. Så da kan man skrive inn NSFW, og det betyr not safe for work. Og hvis vi skriver inn det, har det liggende inne, da får vi ikke opp upassende bilder i genereringen sammen med elever. Da kan du gå opp og trykke på refresh, og nå det klart for at du går inn og leker med denne programvaren. Lykke til!